og velkommen til min kanal og en ny episode med Rags to Riches. Den forrige episoden ble ufattelig kort, og jeg beklager det. De gifta seg, Lilje og Lasse. Lilje er jo nå gravid i andre trimester, ja. Og så har vi lille Adrian, og han har jo da vokst opp til småbarn, som dere har fått med dere. Det jeg tenker, det er at han vokser opp til barn når babyen har kommet. Og jeg krysser fingrene for at det er en liten jente. Det hadde vært veldig gøy. Hva er det Lasse gjør? Han bader i bassenget. Det er bra at det er noen som bruker det også. Fylle opp, ja, det kan egentlig hun gjøre, hun som er i'en da. Hun må fylle opp matskåla. Og det er bestemt timeplan på det, så det er bra. Kan vi ikke ta også... Gi disse hundene litt oppmerksomhet. Børst, kanskje. Der har hun fått den fine gravidmagen sin, vet du. og så må vi sjekke hagen. Det jeg har også tenkt denne episoden her. Kanskje få henne til å bare gå og stelle hagen her først nå. Det er at hun har jo fått såpass mye på ambisjonen her, at hun har fått 5890 poeng. Så jeg tror rett og slett vi kjøper et, skal vi se, blad litt lenger ned, et pengetre. Det gjør vi. Og plante den ut i hagen her en plass. Fordi at vi trenger å få litt mer penger her, tenker jeg. Så ja, hvordan vi skal ha det pengetreet, spiller egentlig ingen rolle. Hadde vært litt kult å ha det en litt sånn spesiell plass da. Som for eksempel her ute. For eksempel der de gifta seg. Det er jo litt romantisk. Så der de liksom gifta seg, der kommer det opp et pengetre. Det synes jeg hørtes egentlig veldig kult ut. Ja. Hun steller i hagen. Hvordan har du da, lille venn? Oi, du er veldig trøtt. Og jeg håper... Nei, det gjorde ikke han, nei. Vi får Lasse til oss og legge Adrian i sengen. Eller gjør Adrian det selv nå? Det tror jeg faktisk at han gjør. Her har vi... Er det barnevakten? I så fall, hva gjør du her nå? Det var litt pussy. Ok, kanskje be han om å dra? Det er vel ikke noe vits at han er her. Be om å... Nei. Går ikke an å be han om å dra en gang? Ja, greit. Vi tar oss og gir litt ros til Arya. Spesielle kyss. Hvor er snella han? Ok, du er der. Det er bra. Da er du... Og du steller fortsatt i hagen. Kjempefint. Vi må ta så supercell her, tror jeg. Det jeg også har gjort, da. Faktisk, fra forrige episode, jeg tok og lagde en ekstra etasje på huset. Gjorde jeg. Og jeg tydeligvis... Nei. Jo da, det er taket. ja. Fordi at når det kommer en ny baby nå, så tenker jeg at han Adrian, når han vokser opp til barn, så har jo han fortsatt det rommet her. Jeg har en seng til han i inventoren der. Og så... Nei, hvorfor søv du egentlig? Du skal jo... Har du sådd? Ja. Nå må du gå vann nå da, kanskje. Vann, pengetreet. Adrian får fortsatt ha rommet sitt her, men når Adrian blir tenåring, så kan han flytte opp i tredje etasje. Og så ordner jeg et stort og flott rom til han her, med kanskje en sofa, en TV, bad. Ja. Og her har vi jo da masse plass til et eller annet. Det jeg tenkte faktisk å skaffe, det er et sjakkbord, fordi at han Lasse skal komme opp i logikkferdighet. Så da trenger vi et sjakkbord. Ta en annen farge. Vi tar svart. Det var jo kult. Og så tar vi to helt enkle stoler. Trenger ikke å gjøre så mye ut av det, Lasse. Bare spill. Og du, ja ok, nå har du... Vanna den. Ta og gjødsle det med en stor hundebæsj. Og så kan hun gå inn på do. Og så supercell. Det kan hun gjøre ut her også. Å, herlighet, du er trøtt, lille venn. Kan du være snill og gå i seng?
Jeg skjønner ikke hvorfor ikke du har gått og lagt den, lille venn. Der, da du Supercell. Supercell her og du. Og her. Jeg trodde du fikk liksom tatt med hele... Ja, du gjør jo egentlig for så vidt det da. Men julestjerne, gjødsle det. Ta så... Nei, høst alt. Skal ikke høst. Vi skal ikke høst noe. Skal bare... Ja, Supercell. Og så gjødsle den der. Er det kanskje noe inni her som trengs å gjødsles? Ja, her er noe som kan utvikles også. Vi får jo selvfølgelig, som jeg har sagt tidligere, vi får masse peng av å både fortsette å gjødsle det og utvikle det, disse blomsterne. Og spesielt da rosene, som av veldig stor verdi. Jeg hadde jo egentlig jo en plan om at han kanskje Lasse skulle begynne å dekorere, altså blomsterdekorasjon. Det må jeg jo ikke glemte da. Det går jo an å få til. Men ok, gjødsle ferdig der. Nå kom Lasse til nivå 2 i logikk. Det er bra. Jeg skal forresten få han til å reparere det huset der. Og så må han nesten ta vare på seg selv her. Gå på do. Ok, Thorn Bailey er på besøk her. Og så nå sprenger han. Hva han har gjort. Det var litt mystisk. Ja. Lilje. Spis mat før at du legger deg, er du snill. Oi, den kaka der er dårlig. Vi må få henne til å spise litt mat før hun legger seg for å sove. Ok, så går han ned og spiser. Så blir jeg sulten. Det er mat i skåla, så det er bare å gå ta. Hør så. Han Adrian, han må bare få lov til å sove litt til. Han er jo kjempesopin, så vi må få ordne litt mat. Og den her kan skru av. Dansehjelp. Åh, kan få dansehjelp. Så koselig. Jeg tar og skru av det. Men det rommet her, jeg driver å spekulere sånn med det. Om, jeg hadde liksom planer om at hvis jeg skulle få en datter en dag, så skal jeg få det rommet her. Men inntil den dagen så går det jo eventuelt an å... ansette en butler, da. Det hadde jo gått an det. Få Adrian til å gå ned og ta seg litt mat. Ja, du er veldig sint. Det skjønner jeg. Derfor skal du gå ned og spise litt mat. Lasse, du er ferdig å spise, så du kan gå opp og sove. Skal vi se hvor lenge er det igjen til hun er til tredje trimester. Oh, hun er tredje trimester. Ah, så spennende. Tenk om det blir baby denne episoden her. Det hadde vært skikkelig kult. Åh, det headsetet her, det er sønt på siste vers. Så det driver også å knittre, litt sånn ekkel lyd i øret. Jeg må skaffe meg nye hodetelefoner. Skal vi se, ja. Da søver dem. Skal vi se, får han spist? Hvorfor sto han opp? Hvorfor sto du opp, Lasse? Nei, lett han få lov til å spise i fred. Altså, du som vekt han? Nei. Åh, gå opp og sov. Adrian klarer seg veldig fint, han. Snella er veldig vilt der. Hun trenger et bad også, ser jeg. Sånn, ok, du er god mat. Du trenger litt moro, du. Da kan du gå opp og leke med i dukkehuset. Nei, ikke ta enda en person. Nei, nei, nei. Du trenger ikke det. Sette maten inne der. Sånn, rydde litt grann. Ja, men du trenger ikke å spise mer. Ah, ja. Legg fra deg det nå. Legg fra deg det. Oi, han har skitten bleie. Det stinker. Småbarnstell. Vi tar og gir et skumbad til han. Da får han litt moro samtidig. Det kan, tenker jeg kan være bra. Ok, bare få gitt lille Adrian et bad. Han er litt sutrått, litt trøtt, tror jeg. Så, og så er jeg også trøtt. Nei, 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 nei. Og så tisser hun på seg nå, eller? Åh. Of course. Gi Adrian et skumbad. Gi Adrian et skumbad. Åh, så skitten hun er nå. Uff. Ja, bare få gitt han et bad. Så får han litt moro opp i alt. Kjempesint er han. Ja, greit. Ok, han er ren og pen. Da tar du og tar deg en dusj. Og mopper opp der.
gi Snella et bad også, kanskje? Siden først jeg oppe går her. Det var lurt. Åh, hvor søt hun er med den gravid magen. Det er så koselig. Ja, tørk opp tisset ditt. Og så får Snella et bad. Ren og pen. Hæ? Nei, nei, nei. Det var jo ikke ordentlig bad. Åh, kom igjen da. Gi et ordentlig bad. Det er så koselig at hundene liksom holder seg liksom samlet her. Kom igjen. Nå har det klikket litt. Prøv igjen. Ja! Nå blir hun ren, vet du. Såg du med en gang. Ok, gå og sov. Lasse, han går og rydder. Det er godt jobba. Flink, mann. Så må vi se her. Hagen trenger vel ikke å stelles nå. Men det trengs å utvikles. Det kan hun gjøre, da. Utvikle, utvikle. Er det noe inne her som trenger å utvikles, kanskje? Men kvalitet fin. Hvordan er det for eksepsjonell, altså kjempebra kvalitet? Hvordan gjør man det? Strålende. Fin. Hva som skal til for at den blir fin, da? Eller også at den blir bra? Det vet jeg ikke helt. Ok, vi spoler litt frem. Han kan jo faktisk gå og stelle litt i hagen, da, for hun. Er det noe som blinker? Nei, åja, utvikles. Det er bare hun som kan det, selvfølgelig. Hva som blinket, da? Jeg så jo at det var noe som blinket. Eller var det bare jeg som så feil? Ja, tydeligvis. Ok, hun må stå opp. Hun må seriøst på... Hun er både sopinn og må på do, og er trøtt, og... alt sammen. Pengetreet her, det tror jeg tar litt tid før det kommer opp, da, av bakka. Ok, Adrian kan bare ligge og sove. Han har det veldig greit med det. Han går og rydder som bare det, han. Flink! Det føles egentlig veldig greit at han tar litt sånn ansvar der. Ja, her hører jeg noen fluer og greier. Vann. Han kan gå ut og stelle litt i hagen mens hun får i seg litt frokost. Og, ja, hun er jo høygravid, så hun må jo vartes opp litt. Snella vil gå tur. Ok, men hun må få i seg mat. Åh, hun er veldig trøtt. Det går ikke ut. Hun må rett og slett opp og sove igjen nå. Så Lasse får ta seg av det vektigste i hagen her nå, tenker jeg. Han tar seg av vanning og luking og ja, det som trengs egentlig. Det er han, alt han får til. Når han har vannet alt, så tar han og luke etterpå. Luk, nei du får ikke gå inn. Nei, nei, du trenger ikke å spise enda du. Du klarer deg litt til. Jeg må bare jobbe og arbeide litt i hagen her nå også. Den trenger ikke å tenkes på, nei. Skal vi se. Hva hvis du, Adrian, snart står opp? Hva er klokka? Åja, ok. Ja. Ta leik med dukker, du. Stå opp og leik med dukker. Følg med at han her får gjort alt han skal. Hadde det egentlig vært litt kult om vi hadde høstet litt blomster, og at han hadde begynt å lage litt, blomsterbukettet. Og hun Lilje, hun søvner bare veldig godt. Rekner med at hun, når hun står opp etterpå, så starter vel fødselen, tenker jeg. Oi, hun må veldig på do. Hun må bare for å stå opp. Ja. Gå, skynd deg på do. Og så går vi ned. Kanskje se på matlagingskanalen. Vi må ikke glemte det da, at vi må jo gjøre ferdig denne få sølv på to deiter. Hvordan skal vi få tida til date oppi alt det her da? Ok, Adrian Esopin, du kan gå inn her, så skal jeg sette frem litt mat til deg. Ta en porsjon. Oi, 52 minutter, den blir dårlig. Nei, da går det ikke det. Sorry, da setter vi frem stekt fisk da. 52 minutter, den er dårlig også. Nei, gud, rymme. Greit, da, ja, da går du inn her, og så Lasse kan lage middag. Server lunsj i hele tiden. Så må egentlig bare du, Adrian... Oi, hundebæsj inn. Æsj, da. Ta og oppmuntre. Han skal bli, han ser så lei seg ut. Gi kos, klapp. Arja, jeg trodde du... Arja driver masse med å gå på do. Jeg trodde at Arja i hvert fall kunne gå på do selv, jeg. Men der er maten klar. Ta en porsjon. Hele bunsjen her nå.
Åh, så sint. Åh. Nei, jeg tror faktisk at hvis det ikke skjer noe akkurat nå mens jeg driver og avslutter her nå, så kommer du mat. Ja. Så tar jeg rett og slett å avslutte denne episoden her, og så tar jeg heller fødsel i neste episode. Det tror jeg egentlig er like så greit. Nei, du spiser litt mat da. Yes, nei, men da tar jeg avsluttet. Tusen hjertelig takk for at du så på. Abonnerer du på kanalen min, så gjerne gjør det med å trykke på abonner. Og så gjerne også den lille bjella, for da får du et varsel når jeg legger ut en ny video. Det er helt gratis, så bare sleng på en like og abonner, så ses vi i neste episode. Ha det!